Det var mye som skjedde, men så må vi huske at han var en utrolig populær utenriksminister. Ja. Og det må jeg gi om noe, Gahr Støre, at hvis vi skal liksom stille opp alle norske utenriksminister de siste 30 årene ved siden av hverandre, så kommer, vil jeg sannsynligvis holde han høyest av dem alle sammen. Mm. Han var veldig god, altså. Ja. På Urix kan han. Og det liksom, jeg forsøker som menneske å være fair. Da. Det er viktig for meg å være fair. Jeg gidder ikke å være en stamme som er stammedyr som, liksom, som ikke ser det gode i de jeg ikke liker eller de jeg ikke er enig med. Men så jeg forsøker å være fair, og det skal han ha. God utenriksminister. Ikke sant? Det er jo sånn der, er det helt opplagt at partilederen skal bli statsminister? Altså, fordi, altså typ, sånn som også ser Vedum gikk inn som blir finansminister nå, kunne ikke han, måtte han ha den nest gjeveste posten i regjeringen? Altså, er det sånn, må partilederen liksom gå inn i posisjoner som du kanskje ikke mestrer, men så de har andre ting de mister? Det må ikke skje. Det skjedde med Anne Enger etter EU-avstemningen, at hun som partileder ikke fikk den gjeveste posten, for hun var blitt for kontroversiell. Mm. Det skjedde jo med Jagland, så vidt jeg husker, at han fikk beholde partilederposten, men at Jens ble statsministerkandidat. Oh, ja. Så det er ikke nødvendighet i det, men det er jo vanlig. Ja, det er vanlig, ja.